da begynner vi. Ok, russisk servering. Først og fremst for å lage en russisk servering, da trenger det enten en sidebord, eller hva vi kaller en geridon. Det heter en geridon, det er en bord som er på hjul, som er enkelt å trille rundt i restaurant. Hvis du har ikke sånt, du kan bruke en vanlig sidebord. Hva jeg har lagt klar allerede på geridon, det er en varm plate, så at mat blir varmt. Gripe bestikk med en tallerke, fordi når du er ferdig å bruke, da kan du sette den i tallerker, da slipper du å søle rundt bord. Da har vi garnitur. Det kan være enten, du kan også ha saus hvis du har saus på siden, men vanligvis du har alltid litt garnitur. Den er veldig viktig her, det er en serviett. Det kan være også sånn stoff med litt fuktig, så du kan vaske opp, eller hvis du søler rundt tallerken, du kan vaske opp. Først og fremst, maten. Når du gjør russisk, det er litt omvendt enn engelsk og fransk servering. Når du gjør engelsk og fransk, da må du gå med varmt tallerken først på bord, og da kommer du med garnitur, så at gjest kan hjelpe seg selv med garnitur, og da kommer du med mat å servere. Når du gjør russisk, da gjør du omvendt, da kommer du med mat først, som du kan presentere til gjest. Og hvis det er varmt, da har du alltid et eller annet under for å ikke brenne deg, enten en serviett eller en fat. Da kan du sette den her. Og da kan du komme med tallerkene. Varmt tallerkene, de kan vi sette under. Hvis du har en stor geridon, da kan du faktisk ha 2 tallerkener på samme. En regel også, når du serverer russisk, du bruker 2 hendene. Når du gjør fransk eller engelsk, da kan du bruke en, men med russisk, det er begge. Så aldri sånn med han bak ryggen og servere sånn, det er ustilig, og du skal søle overalt, så det er bra å bruke begge hendene. Så da kan du ta, det blir pasta i dag, så det er bare å rulle litt pasta inn, sette i tallerken. Hvis du har ris for eksempel, eller et eller annet gryterett med saus, da kan du også bruke det sånn, begge deler, og bruke den tallerken så at du søler ikke rundt. Men da blir det pasta, så det er bare å ta litt pasta og rulle den i skje, sette den i tallerken, og det kan vi sette her. Når vi har gjort begge tallerken, det er bare å gå og servere, og ta de to neste. Så hvis dere jobber 2 og 2, da kan en servere, og den andre kan lage klart tallerkene. Og da kan dere bytte også. Spørsmål? Ingen spørsmål.